kom jeg etter hvert overens med meg selv at jeg skulle prøve å gjøre meg uavhengig av stadig nye kull med 14-åringer. Og når jeg ser meg rundt her i kveld, så synes jeg kanskje jeg har lykkes i det. Så ja, det kommer et nye til, yngre og eldre, og på mange måter så har jeg følelsen at jeg har vokst sammen med publikum på en måte, og det betyr at vi har mye av de samme referansene, og har kommet sånn midt i livet, og ser både begge ender av kretsløpet, holdt jeg på å si. Det er nesten som Ivar Medås sa det, han kunne stå midt i uka og se to søndager. Nei, så liksom du tenker litt tilbake, og dette her med barndommen er veldig rart, altså du opplever jo barndommen din mye, mye helt annerledes når du får unge selv, ikke sant? Og vi har en liten sang om det. Da jeg var en liten gutt, maset jeg jevnt og trøtt. Det var så mye jeg ville ha, men fikk jeg det og langt ifra. Mutteren, de andre gutta får, fatter ikke hver sånn knør. Hå, men så går det noen år, så sitter hun med unge selv. Da har du samme masse selv. Jeg husker jeg var 15 år, det er nesten som det var i går. Satt opp og hørte Radio Lux, da kom det gjerne ny instruks. Åh, skru av dette nå, denne luksemburgeren er så fæl. Åh, men så går det noen år, nå synes jeg det samme skjer. Nå synes jeg det samme skjer. Bestefaren min hadde plummet i 37, så han sikkert fin ut. Survival of the fittest, sa Darwin. Jeg overtar en løy, sa far min. Åh, den plummeten var grå og matt som en dag derpå. Åh, men vi hadde dårlig råd, jeg savner den bilen så. Skulle ønske jeg hadde den nå. Mor og far foran, vi unga satt bak, med bagger og kofferter fra gulv til tak, og gjørmete midt opp på døra, som blir du en tålmodig sjåfør. Åh, brød med rockefår, drikk brusen og ikke søl. Åh, men så går det noen år, nå sitter jeg bak rattet selv. Nå sitter jeg foran selv. Men det at vi har kommet sånn midt i livet betyr også at det er jo vår generasjon som er den generasjonen som nå har kommet så langt at vi har begynt å miste foreldrene våre. Og som om det ikke er tøft nok, så er det å komme ut av begravelsen og oppleve at verden for øvrig gir beng. Det er en ganske tøff kontrast, altså. Ute er det kanskje sol, ikke sant? Fugler ut og legger egg, russen velter seg i grøft, parkeringsbot har du fått. Altså, verden for øvrig bryr seg ikke noe særlig om at du har fulgt en av de nærmeste til graven. Og jeg har skrevet en liten ettertenksom sang som handler om, akkurat om slike kontraster i livet. En
dør til min barndom ble lukket, da far min kastet håndkle inn for godt. Jeg skjønte ikke det der, at selveste vår Herre kunne straffe oss og hjertet rått. I kjerka sto presten og fortalte, og gjorde jobben slik han hadde lært. Det vakker rare trøsten, hverken orda eller røsten kunne gjøre dette mindre fælt. Og ute var det sol, jeg hørte gjøk som går, for det var vår, og livet var helt omslukt av å lage liv og legge egg i sivene, så jeg satt inn stevnet og godt i stål. Over minner, skjøre minner ifra vi var små. En gammel lekebil på hytta, bak fars nøye oppstablede ved. Som et passord inn i sjelen åpnet den delen som låste seg i 63, og som jeg hadde feid ut med Beatles, og aldri noensinne angret noe på det. Her sto jeg med et anker som jeg tauet gamle tanker opp til overflaten. En gjøk som god kan ingen stoppe kjeften på. Glad latter strøk forbi som et par nye ski, mens jeg satt inne i min melankoli og sanket minner, skjøre minner fra vi var små. Jeg satt inne, stivnet og godt til stå. Over minner, skjøre minner fra vi var små. Jeg sanket minner, skjøre minner fra vi var små. Ja, da er det jeg som skal være historielæreren deres i denne timen. Lektor Fjertfjell er syk, slik at det blir jeg som skal ha denne klassen. Etter hva jeg forstår, var det kommet halvveis i soga om Harald Jordfreser. Og det hadde kommet så langt at Harald Jordfreser var kommet til England, til Vinland, og truffet en indianerstamme som heter Mitsubishi-indianerne, og fått hilse på høvdingen som heter Ulmende Misnøye, fordi kona het Løpende Utgifter. Han hadde også et par ekstra koner som het Buksene Ned og Fersk Gjerning, og en fjerde som het Dundrende Hodepine, som han naturlig nok ikke hadde barn med. Harald Jordfreser ble jo tatt vel imot der, og det gikk jo veldig bra inntil han en vakker dag ble tatt på Fersk Gjerning med Buksene Nede, og dermed ble høvdig Ulmende Misnøye såpass sint at han lot Harald binde til Totempelet med de samme buksene nede, med beskjed om en grusom død som skulle vente neste morgen. Heldigvis for Harald så var grusomme død bortreist, og neste morgen var ute på jakt, slik at det ble en annen i stammen som het Knekkende Likegyldig, som skulle ta seg henrettelsen av Harald. Så langt hadde vi kommet, og da skal vi slå opp i bøkene på side 183, og så skal jeg gjennomgå leksen da til neste gang. Ja, nå har jeg studert noen år ved Hysterisk Institutt, og har bred hysterisk kunnskap om dette emnet, og vil gjerne dele med dere litt ekstra informasjon som kan være grei å ha hvis dere kommer opp i muntlig. Jeg vil først i korte trekk repetere starten på soga og en del ting som ikke står i bøkene deres. Så Harald Jordfreser, han het jo ikke det da han ble født. Han het Harald fra Bøtta. Han var bror til Hårek fra Bøtta. De var født i en bøtte begge to.